så god, Theis. Takk. Dere hører meg greit? Ja, supert. Velkommen til dag 2. Velkommen til den marine verden. Var det noen som så den artikkelen i går, var det på NRK eller Aftenposten, om hvor lang kystlinje vi har? Var det det, ja? Ja, jeg så på det her, vi driver på å skrive en bok om NIN, og da fant jeg den statistikken for ikke så lenge siden. Og nå har vi da 104 000 kilometer med kystlinje i Norge. Det 2,5 ganger rundt ekvator. Og ifølge statistikken så det kun Kanada som har lengre kystlinje enn oss. Jeg tror vi må ta den statistikken litt med en klippe salt, for at vi i Norge har nok kartlagt kystlinja veldig godt i forhold til mange andre land som sikkert har en veldig lang kystlinje uten at den så godt kartlagt. Men vi har uansett en sinnssykt lang kystlinje. Og så skal jeg komme med et tall til. Vi har 2,4 millioner kvadratkilometer med territorialt farvann. Og så har vi 0,38 millioner kvadratkilometer med land. Så vi har 86% av det norske territoriet består av vann. Og bunn og vann. På verdensbasis så det godt over 70% som vann. Så jeg har stilt meg spørsmålet mange ganger, hvorfor heter denne planeten vi bor på jorda? Jeg mener den kunne like så godt hete havet. Dere enige i det? Bob. Men i alle fall, NIN for marint miljø. Dette bare for å sette scenen litt. Det marine miljøet utgjør stor del av den norske naturen, men kunnskapsgrunnlaget vårt ikke like bra marint som det terrestrisk. Selv om vi også har mangler terrestrisk, så har vi nok litt flere mangler når det gjelder kunnskapsgrunnlaget marint. Men en liten agenda. Jeg skal ha en kort introduksjon. Det blir litt repetisjon i forhold til det vi har snakket om dere som var i går. Vi skal ha litt hvordan ulike naturmangfoldnivåer har vi. Så skal vi snakke om det marine natursystemet. Det der vi først og fremst skal snakke om. Da skal vi se på hovedtypegrupper, LKM-er og grunntyper. Og så må vi jo snakke litt om marin kartlegging også. Og da skal vi snakke litt om beskrivelsesvariabler, kartleggingsenheter, som jo faktisk ikke eksisterer, så vidt jeg vet, for marint i den gjeldende versjonen. Men det kommer i den neste versjonen. Og så har vi noen utfordringer med marin kartlegging som litt forskjellig fra det de har terrestrisk, men som vi har litt til felles med de som skal kartlegge limnisk, sånn som Børre blant annet holder på med. Som vi alle vet, så som de som var her i går, så det hypoteser. Altså vi har hypoteser om hvordan NIN-systemet bygger opp, og marin så det kanskje enda mer hypoteser og delvis mindre tester enn det vi har ellers i NIN-systemet. Og vi snakker om hypoteser om hvordan artssammensetninger endrer seg, ikke sant? Langs de viktige lokale, komplekse miljøvariablene eller faktorer. Og den... Så funker det? Nei, det funker ikke, men ikke så farlig. Og de hypotesene de jo generert mer fra såkalte, eller fra observerte data i marint enn at vi har så veldig mye sånne ekspertvurderte datasetter. Nå snakker jeg om, hvis dere husker de her generaliserte artslistedatasettene, som veldig, veldig viktig for å teste om de hypotesene vi har i NIN korrekt, eller om, ikke sant? Og som jeg da sier, for dere som har kodet litt, så når du har sånn dobbelte liktegn, så gjør det en sånn logisk test. Så da liksom generaliserte artslistedata mangler, lik, hypoteser ikke testet, og det da blir da true. Så vi mangler som sagt ganske mye informasjon. Så vi har en stor jobb foran oss. Vi har vært innom naturmangfoldene, ikke sant? Vi snakker om landskap, natursystem og livsmedium.
Vi skal snakke bitte litt om landskap nå, hvilke landskap-typer vi har. Livsmedium kommer jeg ikke til å snakke om, men det snakket jo Runa litt om i går, og så mesteparten kommer vi da til å snakke om natursystemet. Vi har 3 hovedtypegrupper i marine landskap. Vi har marine slette, som du ser som et eksempel her fra Varangerfjorden i Finnmark. Så har vi marine dallandskap, og så har vi marine ås- og fjellandskap. Så det var det jeg egentlig hadde tenkt å si om marine landskap. For det vi skal bruke mesteparten av tiden på, det er det marine natursystemet. Nå skal vi se litt på hovedtypegrupper, på hovedtyper, på grunntyper og ulike variabler, kartleggingsenheter og utfordringer. Men hva er det marine natursystemet? Jo da, det er da alle de marine økosystemene som vi kan beskrive innenfor et begrenset område. Ikke sant? Så det er egentlig all marin natur som vi har innenfor de 2,4 millioner kvadratkilometerne med marin natur vi har i Norge. Og vi har 2 hovedtypegrupper. Vi har saltvannsbunnsystemer, og så har vi marine vannmasser. Marine vannmasser er under veldig stor revisjon, så jeg skal nevne de veldig kort nå, og så skal vi snakke mest om saltvannsbunnsystemer. Så i det eksisterende eller gjeldende NIN så har vi egentlig bare 4 hovedtyper innenfor marine vannmasser. Det er da havvannmasser, sirkulerende vannmasser i fysisk avgrenset saltvannsforekomster. Så har vi ikke-sirkulerende vannmasser i fysisk avgrenset saltvannsforekomster. Og sterkt endrede marine vannmasser. Der har jeg ikke engang et bilde av de. Men som jeg sier, dette her er under fullstendig revisjon. Det kommer et helt nytt type system. Men av de systemene vi har marint, altså av de 2 hovedtypegruppene, så er det jo marine vannmasser er jo det vi egentlig vet desidert minst om. Og som det også har vært desidert vanskeligst å få fagfolk til utenfor den kjernegruppa til å utvikle en inn til å hjelpe oss. Så hvis det sitter noen her som er veldig flink på det, så får dere komme og snakke med meg etterpå. Men så skal vi snakke om da, det vi skal virkelig gå litt i dybden på i dag. Vi skal ikke gå så veldig dypt, men vi skal se litt på saltvannsbunnsystemer. Da skal vi se litt på hvilke hovedtyper vi har da, og hvilke grunntyper det er innenfor noen av dem. Og så skal vi se på de viktigste lokale komplekse miljøgradientene. Som vi vet, så er det variasjon, som jeg sa også i begynnelsen, i artsammensetninger langs en lokal kompleks miljøgradient. Dette snakket vi om i detalj i går med Rune. Men det er det som bestemmer typeinndelingen i hovedtypene. Og antall grunntyper da, ikke sant? Det er jo da avhengig av lengden på gradienten. Og det har vi da systemer for å regne ut, som også Rune snakket om i går. Dette kan vi helt sånn matematisk regne ut. For en sånn liten intro til lokale komplekse miljøgradienter, så kan vi se på 2 viktige, som også er viktige i overgangene mellom det marine systemet og det terrestre, og det marine og det limniske. Hvis vi begynner mellom marin terrestrisk, så er det jo tølleggingsvarighet, som hjelper oss å definere når er vi på en måte i marint miljø, marin NIN, og når er vi terrestrisk NIN. Og her skrev jeg at tølleggingsvarighet på 0,5, den vil ikke dere finne igjen i noe dokumentasjon på tølleggingsvarighet, for der er det inne i basistrinn. Men 0,5, det betyr at grensa eller overgangen mellom marint og terrestisk går der som vannet på en måte står halvparten av tida. Altså der vannet dekker halvparten av tida. Så alt som er dekket mindre enn halvparten av tida i en tidevannszone, da er det på land.
Selv om det kanskje føles rart. Det føles rart for meg å tenke sånn, men NIN bare sånn. Det en haug med definisjoner. Og vi må sette definisjoner, og vi må lage grenser. Og alt som da dekt mer enn 50% av tida, da marint. Og så har vi en grense mellom marint og limnisk, og da bruker vi saltholdighets-LKM-en, og den går på 0,5 promille. Men akkurat det med den grensa der heller ikke så enkelt, ikke sant, bare? Så disse grensen mellom systemene egentlig ikke helt sånn square, og det ikke helt vanntette skott mellom dem, for å si det sånn. Men det i alle fall de definisjonene som vi har. Andre viktige marine, lokale, komplekse miljøgradienter, og dette da ikke en komplett liste. Hvis dere ønsker å se en komplett liste, så må dere inn på Artsdatabanken sine sider. Men jeg har plukket ut noen som veldig viktige for de mest vanlige hovedtypene vi har marint. Og da har vi sånne ting som dominerende kornstørrelse, dybderelatert lysvekking, vi har helningsbetinget forstyrrelsesintensitet, og så har vi finmaterialinnhold, marin salinitet, substrattype, tølleggingsvarighet og vannpåvirkningsintensitet. Noen av disse, de aller fleste av disse, de fortsetter vi med i den neste versjonen også, mens noen går ut. Og en av de som går ut, det det med erosjonsmotstand. Og jeg skal vise litt mer om det etterpå. Men ja, vi kan ta det etter hvert. Når det gjelder hovedtyper, så har vi 15 hovedtyper i saltvannsbunnsystemene. Og det det vi har her, med antall grunntyper i parentes bak. Vi har eufotisk fast og afotisk fast saltvannsbunn, fast fjærebeltebunn, eufotisk og afotisk marin sedimentbunn. Så har vi korallrev, marin undervannseng, helofytt, saltvannssump, littoralbasseng, maringrotte, overheng, kald gassoppkomme, varm havkilde, og så de mer menneskepåvirka til slutt. Mange av disse dekker jo veldig små områder og ikke veldig noe man observerer veldig hyppig med mindre man på veldig spesielle steder. Så det de første 5, 6, 7 som mest vanlig. Og så 8 og 9, altså helofytt, saltvannssump og littoralbassengbunn, det har vi også en del av enkelte steder. Hvis vi da ser på et eksempel, fast fjærebeltebunn, så det 4 LKM-er som viktige. I tillegg til altså du har marin salinitet og helningsbetinget forstyrrelsesintensitet, som viktig, men de som deler opp det økologiske rommet som vi ser, som dere skal få se etterpå, det da vannpåvirkningsintensitet og tølleggingsvarighet. Og vannpåvirkningsintensiteten, den går jo da fra at du har ingen påvirkning, altså stille vann. Da det lite bølgeeksponert, ingen strøm. Og helt til disruptiv energi, som du da har den her famøse soltegnet. Da, i det gjeldende systemet så betyr det da at da det ingenting mer eller mindre som kan leve der. Og det kan jo ha i altså de mest ekstremt eksponerte stedene i forhold til bølger. Da kan det være så eksponert at det vanskelig for noe å leve der. Og så har vi tølleggingsvarighet, og den litt sorry. Den litt morsom, for at det en LKM som går igjen både terrestrisk, limnisk og marint.
Og her har jeg har slått sammen der det står C og D for eksempel, så det egentlig ulike basistrinn, men for å få plass her så måtte jeg gjøre det på den måten. Men de ulike systemene, terrestisk, limnisk og marint, de bruker ulike deler av denne tørrleggingsvarigheten, så det en ganske spesiell variabel da, som sagt går igjen og over det hele. Og marint så det jo fra det sublittorale, basistrinn 0, og hvis jeg ikke husker feil, så går det vel til H kanskje. Vi kan se neste øvre geolittoral. Ja. Så her har vi da det økologiske rommet som utspent av de to variablene. Og hvis vi ser for eksempel på vannpåvirkningsintensitet, og hvis vi holder oss på en middels tørrleggingsvarighet, så når du har liten vannpåvirkningsintensitet, så går du fra en sånn typisk grønnalge spiraltangbunn videre til spiraltangbunn og mer sånn strandsnegel og blåskjellbunn når vannpåvirkningsintensiteten øker. Og hvis vi ser på tørrleggingsvarigheten, og hvis vi igjen holder oss på en middels vannpåvirkningsintensitet, så går du når du har mer i den, det må jo bli mer enn den sublittorale zonen, så har du blæretangbunn, og så går du oppover i fjerde zonen, så kommer du til spiraltangbunn og sauetang, blåskjell og rurbunn, når du helt øverst. Og så spørsmål til dere da. Hva Norges, og mest sannsynlig også verdens mest utbredte hovedtype? I alle fall når vi snakker om bunnsystemer. Det noen som har noen idé om det? Ingen? Det ingen som har kartlagt marint her? Jeg har bilder av det der. Jeg har gitt deg et hint. Det mange terrestre folk her, tror jeg. Men det i alle fall, yes, M5. Hvis dere har tenkt dere noen gang om, så bare tenk dere hvor ofte tror dere denne naturtypen oppstår på de 2,4 millioner kvadratkilometer vi har med marin natur. Kanskje 2 millioner. Det ikke usannsynlig. Det blir ganske store areal. Og M5 det da afotisk marin sedimentbunn, og da har du inngjeldende NIN, så det da erosjonsmotstand, finmaterialinnhold og spesielle sedimenter som det viktige LKM-ene. Og her, hvis vi begynner å snakke om erosjonsmotstand, så det jo litt å beklage at den må vi dessverre finne ut vi ikke skal ha med videre i neste versjon. Jeg skal ikke snakke så mye om det. Men jeg liker egentlig teorien bak erosjonsmotstand. At det viktig for hva vi finner i sediment. For det utrolig mange prosesser som foregår i sedimentet. Det mange hydrostatiske bindinger, du har kjemiske bindinger og sånne ting som med på å bestemme hvor fast og hvor løst et sediment Og det har mye å si for hva du finner av arter i sedimentet. Men erosjonsmotstand også en variabel som vanskelig å forholde seg til. Den kompleks. Det veldig mange prosesser som foregår i den, og den ikke umulig, men ikke enkel heller å måle i felt. Og få et modellert datagrunnlag på den i alle fall veldig vanskelig. Det tror jeg aldri har sett noen har prøvd på. Men i alle fall så har du da en god del basistrinn. Skal vi se, det blir 8. Du går fra 0, altså ingen erosjonsmotstand, og hele veien til basistrinn pluss, for da går du over egentlig i fast fjell, og da du over i noe helt annet. Da går du over i fast bunn. Og så har vi finmaterialinnhold. Den går da fra uten finmateriale og til et soltegn som igjen da med finmaterial dominert mer enn 60%.
Jeg litt usikker på hvorfor det egentlig et soltegn der. Men det må jeg ta med noen andre, tror jeg. For jeg tror det kan være leve marine dyr, selv om du har mer enn 60% finmaterinnhold. Uansett, det var verdens største marine naturtype, i hvert fall Norges største. Og da har du ender opp med det her økologiske rommet, og den litt komplisert, det skjemaet her. Når du har sånne grå ruter, kan du si, i skjemaet her, i det økologiske rommet, så betyr det at vi anser det som ikke-realiserte kombinasjoner av de to LKM-ene vi har her. Jeg skal ikke gå i detalj gjennom det her, men hvis man begynner øverst til venstre, når du har høyt finmaterialinnhold, så har du løs muddebunn i øvre sublittoral, så går du via finmaterial, rik sedimentbunn i øvre sublittoral når erosjonsmotstand øker litt, og når finmaterialinnholdet reduseres litt. Og så kommer du ned i fin grus til steinbunn i øvre sublittoral. Og så har du de her spesielle sedimentene, S3S, som ligger på høyre side der. I det nye systemet så de tatt ut, og de blitt på en måte en egen LKM. Det gjør det litt mer oversiktlig. Dere interessert i en aldri så liten sneak peek på hva som kommer i denne hovedtypen i NIN 3.0? For det blir... Er dere klar for det som kommer nå? For dette her blir noe helt annet. Ja, ok, vi prøver. Se på den, dere. Noen kjenner kanskje igjen den som har jobbet med sedimenter. Den baserer seg på folks klassifisering av sedimenter, den trekanten her. Den brukes mye av sedimentologer. Den blir jo da hete MA05, afotisk marin sedimentbunn, eller mest sannsynlig, det må vi snakke om da, afotisk saltvannssedimentbunn. Er ikke det et fint navn? Navn marint, eller på NIN kan være ganske utfordrende, men vi trenger presise begreper, så da blir det ofte sammensatte ord. Men her det da dominerende kornstørrelse, og finmaterialinnhold som blir de viktige LKM-ene. Og hvis dere ser også her, så i det grunndiagrammet her, så har vi bare egentlig 5 grunntyper. Og jeg tror antall grunntyper rett, men jeg ikke helt 100% sikker på at den modellen vi presenterer her helt rett. For det må vi jo se etter hvert, vi må teste systemet. Men det veldig mye sammenheng mellom dominerende kornstørrelse og finmaterialinnhold. Som om vi klarer å skille dem ordentlig, det får vi se. Men den unngår da en usikker forklaringsmodell som det som var med erosjonsmotstand. Så det litt derfor vi ønsker å prøve denne. Vi var også innom å bytte ut erosjonsmotstand med vannpåvirkningsintensitet. Men så har vi sett litt og gjort regnet på data og gjort analyse på data fra Mariano sine innsamlinger. Og det viser seg at vannpåvirkningsintensitet nok ikke så lur å bruke. Og da det spesielt grus som gir oss litt problemer, for at man skulle kanskje tro at når du har høy vannpåvirkningsintensitet, så får du grus. Men den grusen som vi ofte finner, i alle fall i Mariano, den ikke der på grunn av at du har en høy vannpåvirkningsintensitet, men det heller på grunn av en eller annen geologisk prosess. Det kan være et ras, eller det kan være et eller annet. Så dataen sier at vannpåvirkningsintensitet heller ikke en veldig god variabel å bruke.
Da går vi over til marin kartlegging. Her har vi et kart som Havforskningsinstituttet har laget på marine NIN-typer. Dette fra Stavanger. Nei, ja, det til venstre fra Stavanger, og så det fra Nordre Sunnmøre til høyre. Og kartet ser kjempefint ut. Og kart ser ofte fine ut når du får fine farger og sånne ting. Men det betyr ikke at de nødvendigvis viser sannheten. Eller en modell viser aldri sannheten 100%, men dessverre så det ganske mye usikkerhet med disse modellene. Så vi har en utfordring å gjøre og jobbe med. Så jeg skal snakke litt først om beskrivelsesvariabler, og så kartleggingsenheter, og så disse utfordringene, hva vi har, og hva det vi eventuelt trenger å gjøre fremover. Hvis vi begynner med beskrivelsesvariabler, som vi jo snakket også om i går for de som var her. Dette bare et utvalg av de som jeg tenker de viktigste for marint. Beskrivelsesvariablene skal vi da fange opp den versjonen som typeinndelingen ikke fanger opp, ikke sant? Og det 5 av disse beskrivelsesvariablene som jeg plukket ut, som jeg mener kan ha ganske stor relevans for marin kartlegging. Og det ene jo da artssammensetningen, der du har enkelt arts- og artsgruppesammensetning, og relativ delartgruppesammensetning. Og så har vi det som regional naturvariasjon. Det har du kystvannseksjoner og kystvannsoner. Det høres veldig marint ut, så det må jo være aktuelt. Så har du tilstandsvariasjon, og der kommer sånne ting inn som spor etter bunntråling. Så har du eutrofiering, fremmedartsinnslag og overbeskatning. Alt som veldig relevant for å beskrive marin natur. Terrengformvariasjon tror jeg brukt veldig lite marint, men har du en god dybdemodell, så kan du få ut alle de her variablene, som eksponeringsretning og terrenghelning og terrengposisjon. Men eksponeringsretningen jo, i alle fall på dypt vann, jo kanskje ikke så viktig i forhold til sol, for det når jo ikke ned i dypet. Men den kan være viktig i forhold til, hvis du vet retningen på strøm og den type ting. Den eksponert direkte for strøm, eller og sånne ting. Og så har du til slutt romlig strukturvariasjon, der terskeldyp, da tenker vi på hvor dypt står en terskel i en fjord. Så det jo også en viktig beskrivelsesvariabel marint. Og så gjelder kartleggingsenheter. Og så vidt meg bekjent så eksisterer ikke de for versjon 2 av NIN. Det kan kanskje Anders bekrefte. Ja, han bekrefter. Men de kommer nå. Jeg vet at dere har jobbet med å lage de. Jeg har så vidt sett på dem. Så det en haug med kartleggingsenheter uten navn foreløpig. Så det gleder vi oss til å sette navn på og dokumentere. Det blir en kjempejobb. Men hvorfor har vi kartleggingsenheter da? Jo, grunntypene det jo målestokk uavhengig, ikke sant? Så da må vi ha målestokk tilpasset kartleggingsenheter. Så når vi skal ut i felt, så skal NIN kartlegges i henhold til dem. Men det klart, marint har vi ikke hatt dem, så da må vi ha gått direkte på grunntyper, eventuelt på hovedtyper. Men nå kommer de. For nå det laget kartleggingsenheter for 1 til 5000, og 1 til 20 og 1 til 50 000. Og på 1 til 5000, når jeg bare så dem kjapt, så blir det omtrent det samme som antall grunntyper i veldig mange av hovedtypene. På 1 til 20 000 da begynner det å slå sammen en del, og når du på 1 til 50, da det stort sett bare 1 eller 2 kartleggingsenheter per hovedtype igjen. Som det her. Og så vet du ingenting. Det eneste du kanskje har, det en 50 meters dybdemodell som både unøyaktig og har dårlig kvalitet. Det det eneste kanskje du har. Og så kanskje klarer du å skrape sammen en eller annen eksponeringsmodell, men den vil jo kun være viktig hvis du på grunt vann. Hvordan i all verden skal man gå fram da? Dette noe vi må diskutere, og jeg må finne en løsning på det, sammen med dere. Så for å oppsummere, vi mangler gode såkalt generaliserte artslistedatasett, og det gir utfordringer også ved kartlegging.
Vi nødt til, hvis det noen som kjempeflink her på artskunnskap, og hvor man finner arter og sånne ting, langs LKM-er, så kom og snakk med meg. Eller noen andre innen miljøet. Så vi må bygge opp kunnskap om marine artsmiljørelasjoner. Terrestisk har de innenfor vegetasjonsøkologi, en lang tradisjon på dette med å teste artsmiljørelasjoner i forhold til komplekse miljøgradienter. Marint har vi ikke det. Mangler fullstendig. Hvis du går tilbake, eller den dag i dag, så er man veldig flink til å se på hva skjer når du går langs en dybdegradient. Men ofte så er det i forhold til kanskje en miljøvariabel. De tenker ikke komplekse miljøvariabler marint. De har ikke noe tradisjon for det. Og veldig mye fokus når du ser på samfunnsøkologi har vært på, ok, er det et område som er påvirket, eller et område som er ikke påvirket? Så du har en sånn her dikotom forståelse av verden, altså det er enten eller. Men vi er interessert i gradienter, så vi er nødt til å lære oss disse artsmiljørelasjonene. Så vi har i liten grad kunnskap vi observerer den og den arten. Da er vi på basistrinn sånn og sånn langs denne LKM-en. Vi er nødt til å komme dit marint. Så modeller de kan hjelpe oss å se og guide oss. Og vi må tenke på hva vi skal gjøre når vi ikke har gode modeller. Det skulle vært en L-teller. Det er sånn autocorrect. Så det var det. Takk for meg.